dette spillet dreier seg om økonomi. Og økonomi en av de viktige områdene vi skal gjennom i matematikk 1P. Jeg lærte å budsjett, bruttolønn, nettolønn og skatt. Og de får spillelementet, konkurranselementet inn. Noe som trigger mange til å være engasjert. For eksempel, jeg var rådgiver, så var jeg leder, og det var veldig morsomt. Og jeg vil absolutt anbefale lærere å ta med elevene sine hit. Det er en annen måte å lære på, en annen inngang til faget. Og virkelig et opplegg som jeg tror skaper engasjement, også hos de som ikke synes matematikk er så gøy.